Jeg begynte med å si i formiddag at evangeliet kulminerer, og da refererer jeg til Matteus evangeliet, som liksom min hovedkilde i dag, at evangeliet kulminerer i det budet som lyder «Gå derfor og gjør alle folkeslag til disipler. Døp dem til Faderens og Sønnens og den hellige åndens navn, og lær dem å holde alt det jeg har befalt dere, og se, jeg er med dere alle dager inntil verdens ende.» Ja. Det er nyttig når vi befatter oss med de ordene å huske hvem de rettet seg til. Og det var noen som rettet seg til 11 rystede, ganske forvirrede karer, i en kollektiv tilstand av posttraumatisk stress, fullstendig uten ressurser. Og det Jesus spør dem om er helt og holdent og fullstendig urimelig. Det urimelige kall ligger til grunnlag for kirkens misjon. Og det kan vi finne både trøst og inspirasjon i når vi tenker på våre egne begrensede ressurser, alle vi ikke har, alt vi ikke har, alt vi ikke kan, og så videre. Vår begrensning er aldri til syvende og sist et hinder for Herrens handling. Tvert imot så kan vår begrensning være et ganske lovende utgangspunkt, så lenge vi er oss den bevisst. Faren oppstår kun når vi forsøker å pynte opp vår begrensning eller forkler den som fullkommenhet. De 11, eller de 12, som blir 12, om at Matthias velges til å være blant dem, sendes ut uten midler, ressurser og læremiddeler, og uten statstilskudd. Amen. For å gjøre alle folkeslag til disipler, og for å lære alle, og holde alt jeg har befalt dere. Det er også en slags totalitarisme i dette her, det er jo ikke noe mindre, eller det fullkommende er godt nok. Alle skal lære alt det som Jesus har dratt. Betingelsen for at det kan skje er selvfølgelig det siste ledd, som er det vesentlige, å se, jeg er med dere alle dager inntil verdens ende. Og der kommer vi tilbake til det som var mitt tema i formiddag, at vi hele tiden må forankre oss på nytt i Jesu nærvær, Jesu handling, Jesu ord, og selv handle der utifra. Gjør vi det, så kan vi leve trygt og tillitsfullt. Se med hvor fattige vi måtte føle oss. Hvis du måtte huske, når vi leser denne misjonsbefalingen som Herren gir like før sin himmelfart, at det ikke er første gang apostlene er blitt utsendt. Og jeg vil få referere tilbake til og reflektere litt over den første utsendelsen som skjer i 10. kapittel av Matteus evangeliet. Og det er litt å merke seg det, den fremgangen og utviklingen i apostlenes kjennskap til vår Herre, og det ansvar han gir dem. Det er den første fasen, ikke sant, som er kallet og omvendelse. Kom og følg meg, for alle 12 som medførte det, bokstavelig talt, en omvendelse fra det de holdt på med. Om det var å fiske og bøte garn, eller om det var å sitte ved en trellbod, eller hva det måtte være. Men livet fikk en helt ny retning. Og det er et første stadium hvor de bare må lære seg å gå i den retningen. Og lære seg å leve i samfunnet og i samtale med Jesus. Som viser dem ting, det er noe Johannes er veldig opptatt av, de tegnene Jesus fullbyrder for å formidle den han er og det budskap han bringer. Og så underviser han dem ved fortellinger og historier han beretter,
og ved bud han uttrykker. Og det har vi jo fabelaktig uttrykt nettopp i Matteusevangeliene i kapitlene før det tiende, hvor vi har den sublime bergprekenen som går over flere kapitler, og som formidler og uttrykker denne nye lov som skal bli grunnlaget for det nye Guds Israel. Når det har tilegnet seg dette her, liksom i første fase, så er den første misjonen, det er det som er vårt tema tross alt, den første misjonen som finner sted, som sagt, i Matteus evangeliet kapittel 10. Det er en velkjent tekst, men jeg vil få lese den også så. Jesus sendte de 12 ut og påla dem: «Tær ikke veien til hedningene og drev ikke inn i samaritanernes byer. Gå heller til de bortkommende sauene i Israels hus. Gå og forkynn: himmelriket er kommet nær. Helbred syke, vekk opp døde, gjør spedalske rene og driv ut onde ånder. Gi som gave det dere fikk som gave. Skaff dere ikke gull eller sølv eller kobbermynter til å ha i beltet, ikke veske til reisen, heller ikke tom kjortler eller sandaler eller stav, for en arbeider er verdt sin føde. Når dere kommer til en by eller mennsby, så finn ut hvem i den som er verdig til å ta imot dere, og bli der til dere skal dra videre. Når dere kommer inn i huset, skal dere hilse dem med fred. På en huset det verdig, skal freden komme over det. Men dersom huset ikke er det verdig, skal freden være tilbake til dere selv. Er det noen som ikke vil ta imot dere, og heller ikke vil høre budskapet deres, skal de dra bort fra det huset eller den byen og riste støv av føttene. Sannelig, jeg sier dere, Sodoma og Gomorra-landet skal slippe lettere på dommens dag enn den byen. Jeg sender dere ut som sauer blant ulver, hver dag kråker som slanger og troskyldige som dyr.» Fryktelig mye innhold. Og fryktelig mye vesentlighet. Grunnelementet er åpenbart. De 12 er utsendt som ambassadører for en som er større enn dem selv. Som Abraham den gang, den proto-utsendte, den opprinnelige misjonær som kalles ut av Harald, og til den lovede menn som Gud skal vise ham, og som går opp og ned det landet og på kryss og tvers, og utrumper Herrens navn. Han går der og roper Herren, for å si at her er noe avkommet, som er liksom av en annen dimensjon. Og på samme vis skal de 12 gå ut og være bærere av noe som overgår dem selv. Det er i seg selv egentlig ganske betryggende, for det er han som sender, som bærer ansvaret, og det er han som formidler budskapet. Vi, de utsendte, er redskapene han benytter seg av. Og nettopp det der med ansvar er det verdt å være seg bevisst, for noen ganger kan vi føle oss overveldet av tanken på oppgaven og for vår egen begrensning og kanskje egen udugelighet. Da skal vi tenke på et eksempel som det som blir berettet, jeg tror han berettet det selv, om Johannes den 23. som etter at han ble velgt til Peter i stol, var, forståelig nok, overveldet av oppgaven som ventet ham. Og alt det som lå på hans skuldre og alt det han skulle gjøre, og han følte seg knust av det. Inntil han en kveld hadde en vesentlig innsikt, og liksom fikk alt i rett perspektiv, og i sin aftenbønn sa: «Herre Jesus Kristus, kirkens Herre, verdens Herre, denne kirken er din, ikke min.»
Jeg går og leker med. Det er oppsummert. Det er det som paven sier litt mer sublimt. Men det er det som er hans klare budskap. Og det er, samme hva vårt kirkelige ansvar er, så er det viktig å kunne hvile i det der. Jeg hadde, som noviser i klosteret, en for meg grunnleggende og ekstremt nyttig erfaring som jeg vil få lov til å dele. Den er egentlig helt banal, men for meg har den vært til stor nytte. Det er reell livsvisdom. Et kloster er en institusjon, ikke sant? Det er en teologisk virkelighet, en sakramental virkelighet, men det er også en institusjon. Og i situasjoner hvor flere ulike mennesker bor sammen, så er det informasjon som må deles. Men som i de fleste institusjoner, så er flertallet fullstendig uinteressert i informasjon som skal deles. Og i et kloster som overalt, så er det veldig få som faktisk leser oppslagene på oppslagstavla. Vi hadde det, jeg var novise, fått en ny prior som var en mann som var beskjedet av et stort håp og en stor optimisme, og han tenkte at hvis vi bare fikk større oppslagstavler, så ville alle brødrene lese hans viktige oppslag. Så han kjøpte to stykker som begge var på en drøy kvadratmeter, som jeg fikk i oppdrag å henge opp i en slags forlengelse av korsgangen. Og sånne svære, tjukke steiler. Så jeg stod der rigget opp med metermål og drill og vater og alt mulig, og hengte opp disse her oppslagstavlene. Og det hadde vel vært gjort, og de to kvadratmeter store tavlene halv ved siden av hverandre, så tok jeg et skritt tilbake for å betrakte mitt verk. Og så så jeg at de fikk faktisk ikke hang helt rett. Så står jeg der og tenker, nei, søren, her er det med å begynne på nytt. Men mens jeg stod sånn, så hadde jeg den følelsen som vi noen kan ha, at jeg var observert. Så jeg så meg rundt, og der borte i tussmørket i et annet hjørne av korsgangen stod en av mine medbrødre, som opprinnelig fra Nigeria, som heter Father Lawrence, som er en land av stor innsikt og visdom. Og han stod og så på meg sånn. Og leste alle tankene som foregikk i mitt hode. Og så hva jeg holdt på med. Da han så at jeg hadde sett at han stod her, så kom han tuslende bort til meg, og så ga han meg liksom sitt profetiske ord, som var det jeg ville dele med dere. Og han sa simpelt hen, do your best and go away. Men det tenkte jeg veldig ofte på, med stor trøst, at ikke sant, altså fullkommenheten er ikke av denne verden. Og det beste vi kan gjøre er nettopp å gjøre vårt beste, og så gå vår vei. Med fred, gå i fred, ikke sant? Det er ikke for ingenting at det er en liturgisk utsendelse. Det forutsettes at vi gjør vårt beste, for det er ingen som tjener på makkverk. Og det er tross alt seriøse ting vi holder på med. Men gjør vi vårt beste ut fra det som er våre forutsetninger nå, så kan vi hvile i det. Så det er litt praktisk livsvisdom vi kan ta med oss på vår misjonerende reise. Så det er første element av utsendelsen der i Matteus kapittel 10. At det er Herren som handler, og det er hans prosjekt. Og apostlene sendes ut som bærere og redskaper. Og det er derfor Herren kan tillate seg igjen og be dem om fullstendig urimelige ting. Bare hør på dette her. Gå nå ut, dere tolv. Helbred syke, vekk opp døde, gjør spedalske rene og driv ut onde ånder. Altså det sier seg selv at det overgikk dem. Og det er
kun han som ene og alene I stand til å gjøre noe ut av intet, som kan bedrive det som kirkens gjerning. Og så lenge vi tomme kjøl og notagelige kjøl, så kan han faktisk virke under gjennom oss. Mer eller mindre håndgripelig. Igjen, det vi skal passe oss for der, det illusjonen om at det vi som fikser ting. Jeg bringer oss også tilbake til den grunnleggende betydning av å vedvare I Kristus. Og selv for å gjøre det absolutt klokkeklart og understreke det, så følger budet, skaff dere ikke gull eller sølv eller kobbermynter, ikke veske til reisen, heller ikke tom kjortler eller sandaler eller stav. De skal ikke ha den minste ting å støtte seg til som ikke Guds nåde. Ikke engang en kjepp. Det også viktig å huske på når vi føler at våre ressurser veldig begrensede. Da det kanskje på rett vei vi Når dere kommer til en by eller landsby, så finner ut hvem I dem som verdig til å ta imot dere og bli der til dere skal dra videre. Verdighet der går ikke på fortreffelighet eller sosial status eller hva det måtte være. Verdighet beskrives ved et ganske klart kriterium. Den som verdig en som I stand til å motta fred. En som ikke verdig en som uimottagelig for fred. For det lærke oss det at etter at Herren sagt at det ikke skal ta med seg noen ting som helst, ikke veske, ikke sandaler, ikke kjepp, ikke noen ting, så understreker at det en ting de skal ha med I overflod for å dele med alle dem de møter, og det fred. Så det også et kriterium vi kan bruke når vi tolker gjennom våre egne liv, vår egen omvendelsestilstand, vårt eget bønneliv. Hva det I meg som står I veien for Kristi fred? Hva det I meg som en kilde til turbulens eller konflikt? Hva det som gjør meg grinete og vanskelig? Hva det som gjør meg redd? Forsøk å konfrontere de tingene der og kalle Guds helbredende og ordnende kraft ned over dem. Selv at vi kan være skikket til å være bærere av fred. Og det veldig slående det for fred noen gang noe som alle hungrer etter. Og en person som ikke en bærer av fred. Altså, vi kjenner alle sånne mennesker. Sånne mennesker som når de dukker opp, dere trekker andre mot seg som en magnet. Og som vi bare liker å sitte ved siden av, uten nødvendigvis å si noe, men bare fordi det så godt å være der. Det at man sitter ved siden av en dypt forankret person, gjør at jeg selv har følelsen av å ha et anker. Så det fredskriteriet et viktig kriterium for misjonen og for utsendelsen. Jeg en bærer av Kristi fred, og derved en arbeider som skikket til, til å formidle den freden til andre? Og alt som slående I utsendelsen I Matteus 10, og som jeg synes gjør mer og mer inntrykk, jo mer jeg leser evangeliet. Jeg tror noen av dere som sitter her var med på en seanse vi hadde I Trondheim I fjor, tror jeg, da vi så Pasolinis film om Matteus evangeliet. Jeg husker vi snakket om det da, for det noe som så slående I den filmen, som en helt vidunderlig fremstilling av evangeliet på film, og som fikk all verdens
katolske priser, og som for øvrig ble dedikert til Johannes den 23., at Jesus der forflytter seg med en så forrykende fart. Det en energi og en kraft over hans vandring, og han snakker som en mitraljøse. Det litt italiensk fint også, altså det hjelper. Men altså det åpenbart han har noe så vesentlig å skulle si, og alt skal bli sagt. Men det som om Herren i evangeliet egentlig følger min medbrors råd. Han gjør og gir sitt beste, og så går han. Og den som vil følge, den følger, og den som vil bli igjen, den blir igjen. Det, som sagt, det gjør mer og mer inntrykk på meg at ikke på et eneste sted i evangeliet, så vidt jeg kan huske, så blir Jesus stående liksom å diskutere med noen for å forsøke å overbevise det. Eller for å forsøke liksom å friste det med, og for å fortelle om tilbudene han har å komme med, og alt det spennende man kan oppleve, og alt det interessante som liksom venter på neste etappe av reisen og sånne ting. Nei. Han sier det han har å si, og så stikker han. Og som sagt, den som vil være med, går med. Men det ikke det at vi skal la folk i stikken igjen. Vi skal ta det på alvor at vi sendt som misjonerende, kateketiske formidlere ut for å nå alle, går derfor ut og gjør alle folkeslag til mine disipler. Men det til syvende og sist Guds ord, som, og Guds ord det ene, og det mener jeg, altså ordet som det inkarnerte Guds ord, som kan gjøre et menneske til en disippel. Altså det kan ingen overtalelseskunst, når subtil og veltalende den enn måtte være. Så det inngir oss også en viss grad av fred i forhold til det at vi gjør det vi kan, vi deler det vi har å dele, vi bærer en overflod av fred, vi ønsker andre vel, men vi innser også at vi ikke kan tvinge dem til å følge han som vi ønsker å følge. Det virkelig et av de mest grunnleggende troens mysterier i den kristne religionen. Den helt ubegripelige respekt som Gud har for menneskers frihet, også friheten til å si nei. Og det en frihet vi kanskje kan irritere oss over. Og da kunne vi ønske at Gud var litt mer bastant i sin førende kraft. Men det jo en gang sånn han da. Og det innenfor den logikken der også at vi utsendt til å arbeide. Det annet som kommer veldig klart til uttrykk i denne første utsendelsen, at det ikke risikofritt. Jeg sender dere ut som sauer blant ulver. Tja. Igjen, kanskje vet vi litt om innebyrden av det utsagnet. Kanskje kan det føles sånn at man står med et konfirmantkull på første møte om røsten. Men der det også et spørsmål om ikke å la seg overvelde. Å være trygg i det man har å gi, som ikke vårt eget, men hans. Og kunne gi det så fullstendig og så troverdig som mulig. Og der kommer vi tilbake til det der med troverdighet. Som jeg sa det i formiddag, jeg tror det virkelig et helt grunnleggende kriterium
for kristent vitnesbyrd i vår tid. Og jeg tenker ofte det også en sånn referanse som har blitt en stor trøst for meg. Jeg leste tidlig på den i min klosterliv en serie med brev som en general abbed for min orden, en mann som heter Dom Gabriel Sorte, en fransk mann som var, altså hadde overoppsynet med siste skjedet for på 50- og 60-tallet, som hadde skrevet en slags rundskriv til ordens abbeder, og det dreide seg om formidling for, bare for å forklare rammen, ikke sant, det en form for presteliv som har et sterkt element av taushet, hvor det ikke er, altså de som er ordinert til prester, feirer offentlige messer, men de er ikke opplært som predikanter, og det er ikke så ofte man har anledning til å uttrykke ord, det man står for. Og så plutselig så blir en stakkars valgt av abbed, og så skal han daglig utlegge regelen for sine brødre. Han skal preke, og han skal undervise, og det kan synes ganske overveldende. Så det er for å trøste nye arbeider at Dag Jensøfte gir et godt råd. Og han sier, hvis du ikke føler deg spesielt liksom talebegavet eller eloquent, så er ikke det nødvendigvis en stor begrensning. Det eneste som er viktig, sier han, det er at du selv fullt og helt tror på det du sier. Og at du aldri foreskriver for noen andre noe du ikke selv etterlever, eller i det minste, legger han til, noe du oppriktig ønsker å etterleve, og som du bestreber deg på å etterleve. Med andre ord, at ditt budskap er rotfestet i en inkarnert troverdighet. Og er det først det? Ja. Da gjør ikke ulvene så stort inntrykk. Og da lærer de etter hvert av erfaring hva det vil si å være på en og samme tid kloke som slanger og troskyldige som duer. Å ha den uskyld og den i beste forstand med det ordet naiviteten kjenner at jeg vet at det jeg holder på med, det overskrider meg i alle fall en så enormt stor grad at det egentlig er fullstendig absurd at det helt tatt står her. Og å vite at vi skal bruke alt det vi har av naturlige ressurser for å forsøke også på fornuftens vei å formidle budskapet. Å kunne møte folk der de er, også i deres distraksjoner og anfølgelser. Så som sagt, det er ikke i egen kraft vi handler, men i Jesu Kristi nådes kraft. Og vi skal heller ikke glemme når vi befinner oss i konkrete situasjoner, om det er i samtaler, i undervisning, å huske å etablere liksom den vertikale aksen, og huske å be før vi begynner og mens vi holder på. Jeg tenker ofte på noe som berettes om den hellige Serafim Azarov, som var en russisk munk på 1800-tallet, med en fabelaktig karisma og en innvirkning på hele den russiske nasjonen, som hadde den forunderlige gave som han var berømt for, som fedrene kalte kardiognosis, som gjorde at han var i stand til å lese i andre menneskers hjerter. Altså et menneske kunne komme til ham for å skrifte, og Serafim visste allerede hva personen bar på. Det sparte en masse tid, og
I tillegg så kunne han gå rett til det vesentlige. Og en gang så var det noen som spurte om du, Serafim, hvordan gjør du dette? Altså, hvordan funker dette her? Og da sier Serafim, jo, det skal jeg fortelle, det funker sånn at når det kommer et menneske som jeg aldri har sett før, så ber jeg intenst til den hellige ånd og hensetter meg selv i åndens kraft. Og så sier jeg det første som faller. Når jeg i stedet, sier han, forsøker bare å følge mine egne analyser, så tar jeg nesten alltid feil. Det er ikke det at analysen og fornuften ikke er noe konstruktivt og nødvendig, men la oss aldri glemme at det budskap vi formidler er et levende budskap og et nærvær som også er her. Og at vi, så å si, passer på å holde fingeren i kontakten, selv at strømmen formidles. Så det er den første utsendelsen som disiplene sendes ut på. Og du husker hva som skjer? De kommer tilbake og er forundret over at de faktisk i Guds nådes kraft har klart å utrette en hel masse ting som overskredet dem selv. Og det tror jeg også er en erfaring de fleste av oss vil ha hatt. At vi har vært i en situasjon, og så merker vi at ja, men her har jeg jo faktisk klart å formidle noe. Her er det jo faktisk noe som har skjedd. Her er det faktisk en slags strømladning som lar seg kjenne. La oss da aldri glemme å si takk. Og la oss aldri glemme at det er nettopp vi kunne være strømledere, at vi er effektive. Når det er sagt, så er det ting som skjer i apostlenes liv etter denne første utsendelsen. Ikke minst det, altså her befinner vi oss i 10. kapittel av Matteusevangeliet. Apostlene kommer tilbake, rapporterer om sin erfaring. De går videre. Jesus formidler neste kapittel av sitt pensum. En ny liksom, lærebenk. Og så kommer liksom den grunnleggende hengselen i evangeliet, et vendepunkt, hvor fra kapittel 16 han sier om noe, nå går vi opp til Jerusalem, som vi sang i messen tidligere. Og med disiplene satt og send og gradvis gjøres valg til den tanken om at Guds sønn kom ikke bare for å formidle et sublimt budskap, ikke bare for å bringe fred og helbredelse og glede, men for å gi sitt liv som offer for menneskehetens frelse, se Guds land, han som borttar verdens synd. Ja, dere husker hvordan det er en pille de har vondt for å svelge. Og at en misjon på de premisser synes dem ikke lenger bare urimelig, men nesten pervers. Og når Peter kommer og sier deg, Herre, ikke sånn. Og dere husker hva Herren svarer. Vik bak meg, Satan. Det er også en fase som vi må gå gjennom i vår egen misjonerende tilværelse. Det å kunne plassere oss selv innenfor rammen av påskemysteriet,
og finne ut hva det konkret betyr i våre liv. Det går ut på å vurdere og skjelne det i oss som er av død, det som er av livet, og velge livet. Og det går ut også på at offeret har og vedvarer å ha en grunnleggende dimensjon i et hvert kristent liv. Og at det i seg selv er meningsfylt. Og at de begivenheter som kan inntre i vår tilværelse, som synes oss bare meningsløse, smertefulle, et møte med veggen, når vi selv eller i vår nærmeste krets møter sykdom eller bedrag eller overgivelse eller hva det måtte være, at det i seg selv er noe som må bli inderliggjort og forankres i vår Kristus-tilhørighet. Da kan det være at vi igjen opplever at der hvor vi så å si i første fase, da vi hadde et oppdrag hvor alt syntes lysende, og der hvor vi var på full fart fremad, at vi nå begynner å sakke akter ut, begynner å miste tilliten, begynner å miste lysten, og begynner å miste troen på det hele. Og det er sjående, og det skal vi våge å meditere over, at av de 12 som ble utsendt i kapittel 10, og som opplevde nettopp Guds kraft virksom i dem, så trakk 11 seg bort, da Herren trengte dem mest. En ble igjen. Men også om sånn erfaring skulle opptre i vårt liv, så er ikke det siste kapittelet. Det er ingen grunn til å miste håp og motet, for det er den eneste ultimate fristelse som virkelig er i stand til å forstene oss. Det er fristelsen til håpløshet. Tenk på det møte Jesus har med apostlene etter sin lidelse og død. Vi leser om det i siste kapittel av Johannes evangeliet. Disiplene føler seg mørbanket og hudløse. Det som de ble utsendt for, er det liksom ingenting igjen av. Han de hadde satt sin lit til, en død, gravlagt, borte. De ser ikke noe hensikt med det hele. Og hva sier de så? De sier til seg selv, vi reiser og fisker. Vel, nå er tiden kommet for å gjenoppta troen, den realistiske troen, og glemme dette her eventyret, som var et vakkert eventyr så lenge det varte, og et betagende eventyr, men som nå er slutt. Så går de tilbake til sin forutsigbare vanlighet, kun for å oppleve at Herren kommer og møter dem der, og igjen, hva gjør han? Han kaller dem til seg. Kom til meg, kom og spis. Og så kaller han Peter til side. Peter, som den fremste av apostlene, er også den fremste av bedragerne. Well, det uttrykkes klart i evangeliet bare hvor ekstremt patetisk og smertefullt det er, det at han i full offentlighet fornekter sin beste venn ikke bare 1, men 3 ganger. Og vi kan tenke oss med som
foregår i Peters hjerte. Når Jesus etter det her fullstendig mystiske frokosten på stranden sier bare et lite ord mellom deg og der ser vi at Jesus vet hva som er skjedd. Jesus bedømmer det som er skjedd. Peters bedrag, men han fordømmer det ikke. Det er også en grunnleggende skillefunksjon i et misjonerende oppdrag å være i stand til å bedømme uten å fordømme. Og så setter Jesus direkte, men på samme tid varsomt, fingeren direkte i såret og spør, elsker du meg? Ikke bare én, men tre ganger. Selv for å muliggjøre for Peter at han kansellerer sitt eget bedrag fra et par dager før. Den opplevelsen og det møtet mellom Jesus og Peter er et mønster i våre andres liv. For at fred skal kunne oppstå i meg, blomstre og bære frukt, for at jeg skal kunne være en bærer av Kristi fred, en Kristoforos, en Kristusbærer, så må jeg først og fremst ærlig anerkjenne det som stritter mot freden, og inngå i kampen mot det for å la freden få fotfeste. I det første trenger jeg å være redd for noen ting. For det eneste jeg virkelig har å være redd for, det er det i meg selv som jeg føler en trang til å skjule. Kristus sier til de 12 i kapittel 10, «Vær ikke redd for dem som anklager dere, for ingenting er tildekket som ikke skal bli avdekket, og ingenting skjult som ikke skal bli kjent.» Det høres egentlig ganske kontraintuitivt ut, for ofte er vi livredde for at det skjulte skal bli kjent. Men har vi først konfrontert det skjulte, har vi latt lyset skille inn i mørket, så har det mistet sin angstbærende kraft. Og det er slående og paradoksalt at Kristus etterpå sier, «Jeg er ikke kommet for å bringe fred, men sverd.» Det synes også selvmotsigende. Her har han nettopp sagt at de 12 skal være bærere av fred. Og så sier han, «Herren, jeg er ikke kommet for å bringe fred.» Jeg tror vi kun kan forstå det selv at han er ikke kommet for å bringe fred i den forstand at vi kan bestille det som om det var en ordre fra Amazon, som leveres på døra. Men at den fred som er Kristi fred og den kristnes fred er en vesentlig Kristus-forankret tilstand som vokser og oppstår og har sin soliditet innenfra, og som ikke avhenger av noen ting eller noen omstendigheter utenfra, og som er i stand derfor til å vedvare også så å si når verden omkring oss er i flammer. Så dermed vil jeg svære bevisste storheten i den misjonen som er oss betrodde. Og det er rett egentlig at vi skjelver litt ved tanken på formatet i det hele, og på samme tid skal vi bestå i en fullstendig fred. Å være oss bevisst at vi er bærere av noe som overgår oss. At vi er leirkar, men at vi ved Guds nåde får bære en skatt i det leirkaret. Og at han er i stand til å virke det umulige, og som jeg sa tidligere, til å gjøre noe ut av intet. The top.
Å la seg utsende betyr å forlate kanskje det som jeg finner min ytre trygghet i. Og det interessant i disse tider når vi forbereder Norge i 1000 år og noen last millennium og det hele, og meditere over denne tematikken med utsendtheten, også i helligåndens liv og erfaring, som en særlig Kristus-typologi for oss her oppe i Norge. Og når den ånden stadig igjen blir kalt til å forlate det som var et personlig prosjekt, for å vende tilbake til det som var, slik kirken forstår det, en gudegitt oppgave, og som gjennom hans virke, men først og fremst gjennom hans offer, bærer kraft. Vår kraft som er varig til denne dag. Som sagt, vi er her nå drøyt halvveis gjennom fastetiden. Det er en tid for ettertanke. Hvor langt det er kommet, går jeg fremdeles i riktig retning. Og det er en tid for å glede seg over målet som nærmer seg. Og for å glede seg over det at vi faktisk går mot et mål, og et mål som har en åpenbar og en vakker og en frigjørende mening, og at vi ikke går enslige, men sammen, i et forvandlende fellesskap, og at vår fremste misjonerende kateketiske oppgave nettopp er å innlemme andre i det fellesskapet ved å vise hvor vidunderlig det er. Så være utsendt går på hele tiden å tørste etter mer og fordype vår lengsel, for så å utleve den lengselen, jeg våger å si det igjen, med troverdighet. Kristus, som vi utroper til påskenatt, er alfa og omega, og som jeg vel sa tidligere, alle bokstavene innimellom. Det er han som er vårt liv, vår fred, og vårt håp, sannheten og livet. Og husk, det er han som er oppstandelse. Det er et vers i den vakre norske salmen, og at jeg kunne min Jesus prise, som alltid gjør inntrykk på meg. Og det er det verset som i all enkelhet lyder: takk, takk, at også jeg fikk være med. Det er et vesentlig perspektiv på vår misjon og vår utsendthet. Takk for at dere er med. Takk for at dere får andre med. Og la oss gå trøstig videre i Jesu navn. Amen. Yeah, please. I'm not looking for the feeling.